så skuddet rett I blokka. Manin prøver å plukke opp retur, men den snappes og kommer seg også rundt her også. Dette meget godt gjort av Kristoffer Sørensen. Setter tempo mot mål. Kristoffer Sørensen 1-1 mot Noah Ryster! 1-0 til Ullkisa. Kristoffer Sørensen skårer I sin andre kamp på rad. Den passningen rett I Poso. Og på høyre bein så kommer skuddet fra Poso. I blokka. 20 meter ved Moa Manin som går mot lengste. Og det ikke et dårlig skudd heller det fra Manin. For Ullkisa forrige sesong. 2-0 så hjemme mot Strømsgodset 2. Og her. Litt alene her Asp. Må vente på lagkammerater. Må vende opp. Finner Simen Bekk. Som fyrer fra 30 meter. Skuddet. 3 meter utenfor. Ja, her får Gror en mulighet. Du har ikke kommet skliende ut. Og skuddet. I banen. Sørensen får tatt ned også. Og så kommer skuddet fra distanse. Må gi retur der. Og flagget blir nede også. 2-0 Ullkisa. Her kan vi komme mer. Her Sørensen. Skal gå hele veien selv da. Kommer skuddet mot lengste også. Og det gjør han nesten Sørensen. Prøver å rive vekk Sørensen. Her kommer de 3-2. Sørensen inn. Helt over til Marcus Flores. 3-0. Ullkisa. I det vi nærmer timen. De to på topp nå for Grorud. Her Sørensen. Mannen som satt inn 1-0 I første omgang. Sørensen. Ja, se her da fra Kristoffer Sørensen. Har du sett? 4-0. Og vi snakker om 1-0, så var det et solo-raid. Her kommer Oppsal. Direkt I aksjon nå! Ja, de to innbytterne. Sebastian Gjelsvik som kaptein nå, ettersom Bjørkjær gikk ut for Oppsal. Her kommer Saad, her kan Grorud kontre. Yasir Saad. Inn til Luka Feifrit, skuddet med høyre! Og der får de reduseringen sin, Grorud. Yasir Saad. Det var 16, inn til Luka Feifrits. Å, så det en strålende redning av Buhake. Kanten av 16 det 12 og fett og fin posisjon for et skudd. Lav langs bakken, og så får de jaggu en redusering til Grorud. Her det Sereba som sist på den da. At han klipper på Dubois der. Inne I det siste overtidsminuttet. Kun Sandra Kumai som ikke inne I Groruds felt akkurat nå. Innlegget på første stolpe! Og så får vi jaggu en redusering til! Mats Andersen!